President, jeg ønsker å si noen ord om den debatten vi har hatt. Jeg vil starte med å takke statsråd Brenna og statsminister Støre for de innleggene de har holdt. Jeg synes det er betryggende det statsministeren har gjort av rutineendringer og kursendringer etter at disse sakene kom opp. Og jeg synes det er betryggende å høre her i dag hvordan statsministeren også stiller seg til de forslagene som komiteen har kommet opp med. Det lover veldig godt. Så har det blitt problematisert mye i innstillingen dette med den rettslige undersøkelsesplikten. Og dette blir litt, muligens litt nerdete, president, men når flertallet bruker så mye tid på å bygge sin kritikk på tanker om en rettslig undersøkelsesplikt, så må vi forklare litt nærmere hvorfor Høyre har vært så motvillige til å følge det sporet. Undersøkelseplikten i forvaltningsretten er veldig ukjent terreng. Lovavdelingen var veldig tydelig på at dette hadde de ikke hatt oppe til vurdering tidligere, ikke problematisert tidligere. Det uavhengige ekspertutvalget som komiteen hentet inn uttalelser fra, var også veldig tydelig og sa at rekkevidden av undersøkelseplikten kan variere og by på tvil. Så det er altså uklare grenser. Og det burde jo da indikere for komiteen at man kanskje ikke bør være skråsikker i måten man anvender jussen. Men det er ikke så veldig mye tvil og nyanse å spore i det flertallet skriver om undersøkelseplikten. I alle fall ikke for Erna Solbergs vedkommende. De biter seg fast i en setning i ekspertutvalgets rapport eller utredning. Nemlig en henvisning til ekteskapsloven paragraf 39 og muligheten til å kreve opplysninger om ektefelle fra skattemyndighetene og fra finansforetak. Utvalget skrev at statsråder i nødvendig utstrekning skal benytte seg av dette. Dermed tar flertallet den setningen og legger til grunn, uten noe særlig diskusjon eller problematisering, at Erna Solberg ikke gjorde det, og dermed brøt sin rettslige undersøkelseplikt. Og det er ganske sterk kost, president. Er det saksbehandling? Er det en slags dom? Jeg kan ikke huske noen lignende tilfeller av at et komitéflertall går så grunnet til verks at det sås tvil om hva vi egentlig har med å gjøre. Og så er det jo en høyst diskutabel konklusjon også, vil jeg understreke. Er det for eksempel i et rettslig perspektiv nødvendig og hente ut de opplysningene fra ektefelle, hvis du allerede har fått opplysningene fra ektefelle eller fra skattemyndighetene via en skattemelding? Det går an å problematisere. Så tror vi kan være sikre på at hvis man faktisk hadde overprøvet ektefelle og krevd ut banktransaksjoner, så kunne handel som det her var til snakk om vært avdekket. Men jeg tror ingen statsråd, president, tidligere har overprøvet den type opplysninger man har fått. Det er for min. Jeg vil tørre å tippe på det. Og jeg er ganske sikker på at det heller ikke bør være normen for fremtiden. Så jeg mener, president, at komiteen ikke burde gitt uttrykk for en så, kan du si, skråsikker konklusjon som det som har skjedd her. Og så er det også viktig å huske at det vi mener om undersøkelsesplikten, det blir fort en norm generelt. Og da er det viktig å vite at det finnes ikke en forvaltningslov for statsministeren og en forvaltningslov for andre. Det man mener om undersøkelseplikten her, det blir gjeldende for alle tjenestemenn, alle offentlige tjenestemenn. Så jeg har bare lyst til å understreke at jeg tror at dette sporet komiteen har lagt seg på når det gjelder den rettslige undersøkelseplikten, jeg tror det er et bindspor. Jeg tror at det man burde gjort var å forholde seg til den tradisjonelle parlamentariske kontrollen, og helt uavhengig av hva man mener om jussen i det, sagt at det som har skjedd er kritikkverdig. Det er i alle fall det sporet Høyre har valgt. Det er sterkt kritikkverdig at en statsminister har vært inhabil i flere saker. At systemet for å sjekke ektefeller ikke har fungert godt nok. Og den signaleffekten det sender. Men det er på det grunnlaget det må gjøres, president, og ikke gjennom juss som ikke er treffsikker.
Helt til slutt en liten formalitet. Vi får ikke flertall for våre primære forslag, men vi ønsker å støtte flertallsforslagene mot Brenna og Huitfeldt subsidiært.